Jeg kan egentlig starte med å lukke den døra her. Hallo dere, og velkommen til en ny video. Jeg har begynt å blogge igjen på hannamartine.no. Skriver det her, så dere ser det nå. Jeg har begynt å blogge igjen, og den bloggen den lagde jeg for noen måneder tilbake. Rett før skoleslutt, liksom. Siste skoleinnspurten, da begynte jeg å blogge. Det angrer jeg veldig på, for at da var jeg skikkelig klar på å begynne å blogge igjen. Jeg følte meg som jeg har savnet blogging dritlenge, fordi jeg blogget på Canonly. For dere som har følt meg så lenge, og på en måte så har switchet jeg bare litt over til YouTube, for da var det litt mer sånn uavhengig. Jeg måtte ikke legge ut videoer hver eneste dag. Hvis ikke så sluttet folk å se på videoene mine. Det var liksom ikke sånn. Og jeg følte at på bloggen, på Canonly min som jeg blogget på da, så var det sånn at folk forventet sånn sinnssykt mye av meg, og da ble jeg bare lei. Jeg ble dritlei. Og så kommer det nå til et punkt hvor jeg tenker, ok, det var faktisk dritgøy å blogge, og jeg elsker å skrive og ta bilder og ja, film og alt sånn som har med blogging og videre å gjøre. Og jeg startet blogg. Som sagt startet jeg på et alt for dårlig tidspunkt, og det skjerte seg. Det gikk opp med skole, og jeg bare måtte slutte. Men nå så er det sommerferie, og jeg er tilbake igjen. Jeg hadde egentlig tenkt å starte dagen jeg gikk inn i sommerferie, men da var jeg i London, og da var det litt sånn kinkig, og da var det litt sånn vanskelig å begynne å blogge, for at da hadde jeg flere andre ting jeg heller ville gjøre enn å sitte og skrive på PC-en. Så ja, det forstår dere. Men i alle fall nå så har jeg startet en blogg igjen, og jeg har lagt ut bilder på Instagram og på Facebook, så det er noen som har fått det med seg allerede. Men for de som ikke har fått det med dere, så ja. Ja, gå og sjekke ut den. Jeg kommer til å blogge hele sommeren, og nå går jeg jo inn i 10. klasse, det mest seriøse og viktigste året. Så det vil kanskje bli noen hull i ukene, og det er kanskje ikke alle dager jeg blogger like bra, eller alle uker jeg blogger like ofte, men jeg skal prøve å holde det gående, fordi det er jo det her jeg synes er gøy. Så ja. En annen oppdatering, jo. PC-en min må på rep. Det suger, men den må han. Jeg vet ikke hvor lang tid det tar, og hvor lenge jeg må være der og sånt, men jeg skal prøve å forhåndspublisere masse videoer, for det er det som blir mest stress, og redigere på andres PC-er og sånt. Jeg kjenner ikke så mange med Mac, så ja. Men blogging er jo for noe stress, det kan jeg bare gjøre fra mobilen eller fra en annen PC. Ja, jeg skal forhåndspublisere masse videoer, og jeg vil fortelle dere når den må inn på rep, sånn at dere er klare over det. Men ja, jeg er ikke helt sikker når det skjer enda. Det var i hvert fall det jeg kommer på nå. Hvis det er noe sånn ekstra jeg kommer på etterpå eller noe, så kommer jeg til å skrive en tekst under det i infoboksen. Ja, jeg ville bare si 1000 millioner takk for 5000 subscribers også. Som jeg sa, når jeg fikk 2000 subscribers, så kommer det en giveaway. Men jeg vil samle opp så det blir ganske mange ting. Jeg vil ikke bare gi liksom en øyenskygge og en lapp hvor det står 1000 takk. Jeg vil gi noe som er litt spesielt, så ja, jeg skal prøve å finne ut noe, jeg skal prøve å tenke på det, ja. Men det tar jeg eventuelt i en annen video, så ja. Tusen takk for hver eneste subscriber jeg har. Jeg er så uendelig glad i dere. Dere er unike alle sammen, og jeg er så utrolig glad. Jeg får ikke sagt det. Jeg kunne gitt dere en klem, så da ville jeg gitt en gigaklem til alle sammen. For at 5000 mennesker, nå har jeg jo over det også. Det er sykt mange. Tenk 5000 mennesker utenfor døra mi. Det hadde jo vært dødsmange. Jeg bare setter så stor pris på dere, og alt det gode dere sier til meg. Alle bildene dere legger ut på Instagram, det skal være kommentarene deres, thumbs up, alt. Jeg er så utrolig takknemlig, og ja, bare tusen hjertelig takk. Så ja, det var denne videoen her. Jeg håper at dere likte den. Jeg ville bare komme inn med en liten oppdatering nå, og så, ja, må dere absolutt gå og sjekke ut bloggen min, for der kommer jeg til å laste opp alle videoene også. Så ja, ha det bra!